Hjertelig velkommen til et nytt program av Israel Live. Og i dag blir det spennende, skal jeg bruke det uttrykket. For vi skal fortelle dere en hemmelighet. Vi skal snakke om menighetens kall og oppgave overfor det jødiske folk. For romerne 11:11 sier at vi menigheten, vi som har blitt frelst på grunn av det Jesus gjorde, skal med vår relasjon med Gud, med jødenes Jehova, vekke en nysgjerrighet. Det snakker om at de skal bli sjalu, misunnelige. Egge dem til sjalusi. Ja, egge dem til sjalusi på grunn av vår relasjon til deres Gud. Men vi har kanskje ikke klart det så godt som menighet opp gjennom årene, og kanskje fått fram kanskje litt aggresjon og frykt i stedet for når man tenker på hva som er gjort oppover i Guds navn, da, som Gud ikke har satt sitt stempel på, kan man si. Ja. I korsfarerne. Det har jo vært 2000 år der menigheten har, ikke til å begynne med så mye, men... Og det var jo bare jøder. Ja, altså... Bortsett fra, er det en, legen Lukas? Så var det menigheten bestod av jøder? Ja, visst. Mm-hmm. Og den ble jo forfulgt av det som senere ble kirken. Mm. Ikke sant? Når keiser Konstantin, når han kappa jo alle bånd til jødene. Han var en jødehater. Og du kan jo gå på internett og så lese hva han skrev om jødene til alle disse her biskopene som ikke kom på det kirkemøtet i 325. Mm. Det er jo forferdelig. Mm. Og han innførte jo dødsstraff for å omskjære seg, for å studere Toraen. Og det som egentlig var grunnlaget for å være en jøde. Mm-hmm. Så han kappa alle bånd til jødene. Og opp gjennom historien, så til og med Martin Luther, han var jo, hatet jo jødene. Mm. Så det har vært, også har det vært mye uvitenhet også. Man har på en måte distansert seg mer og mer fra det jødiske, da. Mm. Enda det er jo våre røtter. Ja, og i et annet program så har vi jo snakket om, og vi skal litt innom kanskje det nå i dag også, hvis vi rekker det, de to flokkene. Altså det er blitt to flokker, men det vil han føre sammen. Ja. Men hvis vi starter med dette mysteriet, en hemmelighet. Kan du fortelle meg en hemmelighet, Jostein? Ja, jeg skal fortelle en hemmelighet. Og da, om du ikke sier noe, for en hemmelighet, må ikke si videre, så blir det bare mellom oss. Ja, og det kan vi lese om i, det er Paulus da, som bruker de ordene. Han bruker i den oversettelsen som jeg har her, så kaller han det for Kristi hemmelighet. Ja. Og det kan vi lese om i Efeserne, kapittel 3. Han blir jo forresten kalt for hedningenes apostel. Og jeg likte ikke det ordet til å begynne med. Hvorfor kaller han oss for hedninger? Det er jo et veldig dårlig ord. Hedningesamfunnet, altså dem som ikke tror i det hele tatt. Men Bibelen snakker om to folk. Det er det jødiske folk og alle andre. Goyim, som da er oversatt med hedninger, eller nasjoner. Ja. Nasjonene. Og der er vi inne på en interessant ting også, dette her med altså, nasjonene, som vi ser også på en måte oppløses mer om de skal ha denne globalismen. Nå vet jeg at jeg trekker, men det er bare litt spennende å bare ta inn dette her, at det er så mye av det vi snakker om, som vi ser at djevelen prøver å hindre skal skje, men det Gud skal dømme nasjonene. Ja, ja, så det er... Bibelen forteller oss i detalj om politiske ting også. Mm. Så det er Guds forordninger. Så hvis vi bryter med Guds forordninger, så går det gærlig, rett og slett. Men nå, hemmeligheten. Ja. Så han, Paulus, som har blitt Jesu Kristi fange for deres skyld, dere hedninger. Så sant dere har hørt om husholdningen med den Guds nåde som er meg gitt for dere. Ved åpenbaring har han kunngjort for meg hemmeligheten, slik jeg ovenfor har skrevet med noen med få ord. Ovenfor, altså det var jo en skriftrull. Hos meg så var det siden før. Gå tilbake til det.
Når dere leser det, vil dere kjenne min innsikt I Kristi hemmelighet. Den var ikke tidligere tidsalder gjort kjent for menneskenes barn, denne hemmeligheten. Slik som den nå blitt åpenbart for hans hellige apostler og profeter ved ånden. Og dette her hemmeligheten. At hedningene, vi, medarvinger. De hører med til legeme, og de har del I løftet I Kristus Jesus ved evangeliet. Så vi har blitt medarvinger. Og det, vi har podet inn på et tre, Jostein. Bibelen snakker nå om det, at vi har podet inn på et tre. Ja, og det som rota, det jo... Kristus. Han jo, ja, det jo mange bilder her. Ja. Men rota jo det jødiske folket, ja. Og vi som greiner podet inn på det, på det treet. Men hvis vi leser oppafor på rullen, som han snakker om, tidligere på rullen, så, og det jo kapittel 2 spesielt, der han snakker om disse to flokkene. Kom I dere I hu, nå snakker han til oss hedninger, ikke sant? At dere på den tid var uten Kristus, utestengt fra Israels borgerrett og fremmede for paktene, med deres løfte. Dere var uten håp og uten Gud I verden, men nå I Kristus Jesus dere som før var langt borte, kommet nær til ved Kristi blod. Og så videre her I vers 15 så står det, dette gjorde han for I seg selv å skape de to til ett. Hvem to? Jo, hedninger og jøder. Skape de to til ett nytt menneske, og slik stifte fred, og I ett legeme forlike dem begge, jøder og hedninger, med Gud ved korset, for der drepte han fiendskapet. Så står det I vers 18, for gjennom ham har vi begge adgang til Faderen I en ånd. Den ånd som vi fikk på pinsedag. Så dere da ikke lenger fremmede og utlendinger, men dere de helliges medborgere, altså jødenes, blir her kalt de helliges, for de utskilt fra alle andre folkene, og Guds husfolk, bygd opp på apostlene, det det gamle det som heter, det nye det som heter, og profetenes grunnfold, altså profetene I det gamle det som heter, og hjørnesteinen Kristus Jesus selv. Så han har utvalgt to folk, og det så veldig viktig at vi forstår at vi har et helt annet kall, vi som menighet, enn det som jødene har. Og da tror jeg det veldig viktig at vi bare stopper og løper litt her, fordi at det noe vi kjent også, Jostein, ligger veldig på hjertet for nettopp dette programkonseptet, Israel Live. Og det at det to grøfter her, man kan, altså du har erstatningsteologien som sier at Gud ferdig med det jødiske folket, nå det menigheten som har fått alt. Men nei, les Romerbrevet 9, 10 og 11. Paulus veldig tydelig og klar på det. Har Gud forkastet jødiske folk? Nei. Og som han sier, han jo selv en jøde. Den andre grøfta at man tror man må bli som jøder. For å oppfylle den, det kallet. Men det også en hemmelighet at det finnes en vei mellom en sunn åndelig vei. Ikke av sjelisk tilnærming, men koblet opp til Guds ord. En åndelig styrke her. Ja. Og det ser vi jo skje over hele verden, at det reiser seg nå et folk som som elsker det jødiske folket, som ser hvor de kommer ifra, utifra skriftene, og som står med Israel I den tida vi lever I nå. Og det gjerne etter vekkelser, sånn som I Afrika, jeg kjenner jo til det. Men vi ser det også i Østen, I Asia. Der det en bevegelse tilbake til Jerusalem, blant annet. Der man skal bringe evangeliet tilbake. Nå har det gått rundt jorda, og nå det på vei tilbake igjen. Man ser fram imot... profetisk da, imot Jesus gjenkomst. Og det jo også vekkelsen som foregår I Midtøsten.
Jeg tror det var, hvis ikke si feil, Iran i hvert fall, det var nevnt at de som har blitt frelst der nå i den siste tida har fått et enorm kjærlighet til de jødiske folk. Så de jødiske folk begynner å spørre, hvorfor viser dere oss denne kjærligheten? Altså, hva er det som skjer? Så kan de si at vi har fått lære deres Messias, Jesus fra Nazaret, å kjenne, og han elsker dere. Derfor elsker vi også dere. Det er helt fantastisk. Så jeg tenker det må en oppvåkning her hjemme i Norden, i Europa, når det gjelder det jødiske folket. Jeg tenker det er så viktig at det ikke er en sånn sjelisk tilnærming, fordi at de fortjener det. For all den propagandaen som er på TV-en, nyhetene, så er det jo det er jo ikke sannheten som blir servert. De blir stilt i et veldig dårlig lys, og tror du på det media hører? Hvis du tror ene og alene på det, og ikke går til Guds ord, så skjønner jeg at du får dette skille, og at man får den aggresjonen, og at man velger å tro erstatningsteologien på en måte. Men vi kan ikke ha den sjeliske tilnærmingen, det må være den ånden, vi må inn i Guds ord. Ja, så er det ikke meningen at vi skal godkjenne alt som blir bestemt i Israel, eller? Det er veldig viktig. På politisk plan. Dette her handler om noe helt annet. Så det handler om å stå med et folk som har vært presset og forfulgt i 2000 år. Ja. Og Bibelen er jo full av det, og er der Gud gir instruksjoner til oss hedninger i det gamle testamentet. Men jeg må innrømme at jeg følte meg ikke truffet bestandig når jeg leste dette her tidligere. Når det står, jeg løfter min hånd til hedningene. Hvem er det? Men det er oss. Ja. Dere skal bringe mitt folk hjem. Dere skal be for Jerusalem. Dere skal trøste mitt folk. Trøst mitt folk. Så det er instruksjoner til oss om at dere må ta dere av mitt folk. Og hvis det hadde vært sånn, Elisabeth, at vi skulle ha blitt jøder, hvem skulle ha trøstet jødene? Det er ikke logisk engang. Så vi må samtidig som at vi må på en måte skrelle av oss av alt det ugudelige, alle tradisjoner og alt som vi har fått overlevert gjennom kirkefedrene, som ikke har noe med Guds ånd og ord å gjøre. Og det er vel også en av årsakene til at vi ikke har klart til å vekke frem den sjalusien og egge dem til sjalusien, da. Fordi at vi har blandet inn en del andre ting, som vi har snakket om i et tidligere program, det med påsken, det med solguden, det greske som kom inn på, ja, det er så mye som har skjedd opp igjennom. Vi kunne hatt et eget program om bare det, om hvordan skal jødene kjenne igjen Jesus, har vi gjort han for vestlig? Ja, altså det er jo, de ser jo det at vi, de tre første budene bryter jo vi, ikke sant? Vi har andre guder, Jesus og den hellige ånd. Det stemmer jo ikke helt, da. Men ikke holder vi sabbaten, og vi lager oss bilder av det som er i jorden og over jorden, og henger opp i kirkene våre og kneler for det. Og så vi har andre guder, ikke sant? Ser dem. Det stemmer ikke med Guds ord. Men nå er det en tid der bruden gjør seg rede. Og jeg har jo selv sett folk som har hatt med folk også, pastorer og andre til Israel, så der Gud har, eller den hellige ånd har på en måte åpenbart en del sånne rare ting da, som man har bare drivet på med fordi de har lært det siden de var små. Det er mye som ikke stemmer med ordet da. På samme måte som at også jødene driver på med ting som ikke stemmer med ordet. Ja. De har bud og regler som for å seife seg at de ikke skal gjøre noe gærent, så, ikke sant? Og da er det jo eget, ja, og da er det jo at man må legge til noe, ikke sant? Hva er det Paulus sier i brevene, at vi, altså, det er Kristus alene, og det han gjorde, som gjelder for oss. Men når det er sagt, så skal jo vi stelle våre kropper fram som et levende offer, og la den hellige ånd få lov til å lede oss, da. Ja. Så, men nei, vi kan ikke gjøre noe for å frelse oss selv, Jostein. Nei, kan vi ikke det. Tilbake til menigheten. Ja, og vi har en jobb å gjøre. Og jeg blir veldig engasjert når jeg tenker på det
som disiplene var opptatt av når de kom ned fra fjellet, vet du. Når Jesus ble forklart, ja. Ja, eller herliggjort eller forklart. Så altså, de ville jo ikke de ville jo være der. De ville bygge hytte, ja. til Elias og Moses. Moses han kom jo til, eller fikk jo komme inn. Ja, han gjorde det. Ja. I løftestandet. Og Jesus, de var jo der. Og så går de ned. Og bare det er jo altså den historien skriver jo Peter om også. Skal ikke ta hele det der, men altså det var en kjempeopplevelse. Og ikke bare grøsset vi på ryggen, altså vi ville bygge hytter og greier, men han skriver om det i et av brevene sine at nei, enda viktigere enn det, og vi hørte stemmen og alt, men enda viktigere enn det, det er det profetiske ord. For minner og følelser, det svinner hen, men Guds ord står evig fast. Og så spørte de, vi kan ta ifra, dette er min sønn, den elskede, i ham har jeg velbehag, hør ham, sier Guds stemme oppe på fjellet. Da disiplene hørte dette, falt de på sitt ansikt fullt av frykt, og Jesus gikk bort og rørte ved dem og sa, stå opp og frykt ikke. Og da de stod opp, så de ingen uten Jesus alene. Og da de var på vei ned fra fjellet, bød Jesus dem og sa, fortell ingen om dette synet før menneskesønnen er oppstått ifra de døde. Og disiplene spurte dem og sa, hvorfor sier da de skriftlærde at Elias først må komme? Han svarte, Elias kommer nok, og han skal sette alt i rette stand. Mm. Men jeg sier dere at Elias allerede er kommet, og de kjente ham ikke, men gjorde med ham slik de ville. Slik skal også menneskesønnen lide under dem. Da forstod disiplene at det var om døperen Johannes han talte til dem. Mm. Og Elias' ånd har allerede kommet, sier Jesus. Elias' ånd var over døperen Johannes. Ja. Han var den som beredet en vei for Herren. Mm. Og vi kan lese mye om det her, men Bibelen profeterer om at i siste tider, blant annet kan vi lese om det i Jesaja 40, at alt skal forandres. Altså, dalene skal komme opp, og fjellene skal komme ned. Alt skal forandres. Og gjør mine stier rette. Altså, forbered veien for Herren. Og hvem er det som er bærere av Elias' ånd i dag? Jo, det er vi. Det er den hellige ånd. Så det er vår jobb. Hvis vi lever i det livet som Gud har gitt oss, så kan vi være med på å forberede Jesu komme. Og da kan vi også være, som vi snakket om tidligere, være med å fremskynde hans komme også. Ja. Tenk deg det. Tenk om vi virkelig forstod dette her. Det jeg tenker vi kan si, bruden og ånden sier kom. Mm. Men det er med at jeg bare sier det med mine lepper, og altså over munnen, men at jeg gjør det hele holdningen, livet mitt, roper kom. Ja, og hva er det som er så spesielt med Elias da? Hvis du studerer Elias, og vi har jo vært oppe på Karmelfjellet, der Elias kjempet mot disse Baal-profetene. Og har du vært der så, og sett utover det landskapet, husk på at det var jo, hadde ikke regnet på 3,5 år. På 3,5 år. Mm. Og om det hadde kommet skur da, så er jo fjellet så porøst at det bare forsvinner jo, og bare renner jo ned i dalen, og ned til den bekken nedfor der. Så leser vi at Elias, han bygde et alter. Først så hånet han jo disse Baal-profetene. Ja, kanskje han sover den guden deres, han hører jo ikke på dere. Og når han gjør i stand offret, så tømmer han masse vann på alteret. Han graver en grøft rundt, og han, tre ganger så fyller han opp med vann. Mm-hmm. Og husk på at det har vært tørke i over 3 år. Og for meg så har det, er det alltid et veldig sterkt vitnesbyrd når jeg er der om at
han ga Gud det kjæreste han hadde, det mest dyre livsnødvendige. Ja, det var det viktigste, for får du ikke vann, altså, så dør du, da tørker kroppen din opp og sånt. Han ga det viktigste han hadde, som du sier. Ja, og tanken på å gå ned i den dalen her for å få leite etter noe nytt, det... Ja, for altså, vi har vært på toppen av fjellet og ned i dalen. Dette her er avstander det snakker om, altså. Ja, altså, vi gikk jo bare noen få hundre meter fra parkeringsplassen og måtte bruke lang tid, for det jo så skarpe steiner der. Mm. Men han ga det kjæreste han hadde, og Gud svarte med ild. Mm. Han svarte med ild. Mm. Og det er Elias' ånd, det er en ånd som ikke gir seg i bønn. Ja. For det står om han, at han først så ba han, og så gikk han til kongen og sa at no more rain. Nå vil ikke regne mer. Men etter at dette her skjedde, så dro jo Elias bort til Haifa der, og satt og så utover vannet, og ba. Nå var oppdraget utført, så nå var det på tide å få noe regn her. Og han ba og ba og ba og ba, helt til det kom regn, og sendte tjeneren sin ut 7 ganger. Og da, når han kom tilbake den 7. gangen, og rapporterte om at det er en liten flekk, som en liten hånd, da visste han, nå kommer regnet. Og da går han til kongen at nå må du forberede, nå kommer til å hølge ned her. Så det er, det tror jeg er noe av det karakteristikken på Elias, den tiltroen han hadde til Gud, og det at han var villig til å også gå ned på knær, da, i bønn. Mm. Og mange spør, hva kan jeg gjøre da? Jeg har jo ikke noen oppgave i Guds rike. Skal man snakke, jeg kan bare be, ja. Ja, noen sier det. Men det er jo faktisk den viktigste oppgaven av alle ting. Ikke sant? Så og det å så fremskylde Herrens komme i Jerusalem, så er det jo hver eneste måned, så er det jo en sånn marsj som går ifra port til port, der man synger salmer av David og ber og danser og roper til Herren. Og jeg spurte jo en av disse lederne, og dette er hemmelig da, for at det er jo i Gamlebyen, da jødene ortodoxe, tusenvis av ortodoxe jøder gjør det der. Så jeg sa, hvorfor gjør dere det? Nei, vi hjelper Herren med å fremskynde Messias' komme. Oi. For vi tror det at bønnene og det her, det er med å fremskynde hans komme. Er det noe de har begynt med nå i det siste, Jostein? Eller er det noe som har gjort lenge? Ja, det er noen år de har holdt på med det. Men det er noe som på en måte bare legges ned i, nå, i denne tida her. Vi snakker om å leve i høyprofetiske tider. Ja, og våre jødiske venner, de fleste av dem, altså de som er troende ortodoxe jøder, dem går jo rundt og tenker på og ønsker Messias, og som snakker om Messias hele tiden. Mm. Så på ene siden så er det Baruch Hashem, at han tar vare på oss, og midt i all smerte og sorg og alt sånt nå, så er det tiltroen til Herren, og så mange ganger altså, ja, vi får gjøre dette her, ja, hvis ikke Messias kommer før det. Mm. Så vi har en forventning, ja. Og den mangler egentlig i menigheten mange plasser. Mm. Og den må jo vi få. Altså, men det er ikke noe vi skal produsere i egen hånd. Altså, den hellige ånden som har utøst vår hjelpe, som legger lengsel og forventning. Vi må være villige til å legge bort alt vårt eget. Sånn som Elias, han ga alt. Og så kom Herren med ild. Det er den ilden som skaper forventningen, kraften, styrken og alt det vi trenger. Mm. Og i mellomtida så får vi være lys og salt i denne mørke verden. Ja. Det er vår oppgave. Det er vår oppgave. Både for jødene, men også for våre medmennesker rundt oss, blant hedningene. Ja, vi lar det bli det siste ordet. Så da sier vi takk for oss herifra, og Gud velsigne deg.